Anvendt statistikk. Vi skal nå fortsette med kapittel 3, og vi skal se på det siste avsnittet under stokastiske variabler, nemlig betinget fordeling. Og når det gjelder betinget fordeling, så er det to læresetninger vi skal se spesielt nøye på, nemlig multiplikasjonssetninger, og i tillegg skal vi se på loven om total sannsynlighet. Det er en veldig sterk sammenheng mellom multiplikasjonssetninger og loven om total sannsynlighet, og vi skal se at vi skal bruke multiplikasjonssetninger når vi kommer frem til loven om total sannsynlighet. Ha det som bakteppe innledningsvis, og så skal vi se på detaljene litt senere i videoen. La oss starte med definisjonen av betinget sannsynlighetsfordeling. Den betingede fordelingen for Y, når vi vet at den stokastiske variabelen store x har en verdi lille x, den er gitt ved altså. Den betingede fordelingen er da gitt ved den simultane fordelingen delt på den marginale. Så la oss bare skrive på hva størrelsen er. Dette er altså betingede fordeling. Betingede fordeling. Og den karen her, den er da marginal fordeling. Og den øverste her, den er da simultan. Da husker vi også at det komma her bruker vi ofte å se på som og samtidig. Det er altså bare en huskeregel som vi kan ha med oss. Så det er altså en sammenheng mellom betinget sannsynlighet, simultan sannsynlighet og marginal sannsynlighet, eller marginale fordelinger. Husk også på at vi må ha at den marginale fordelingen som vi deler på må være ekte større enn 1, for vi kan ikke dele på 0. Så det er altså per definisjon betinget sannsynlighetsfordeling. La oss se på hvordan betinget eksperimentell sannsynlighet var for en begivenhet fra et tidligere kapittel. Og grunnen til at jeg tar opp dette nå er for å se at maskineriet er egentlig veldig analogt, nemlig. Når vi hadde den relativfrekvensen, gitt at vi vet begivenheten B, og hva er da sannsynligheten for at begivenheten S inntreffer? Jo, det var forholdet mellom antall ganger S og snittet mellom S og B inntreffer, delt på B. Og la oss se på likheten på det som er her nå. For det første så er da den betinget relativfrekvensen. Det er da i dette tilfellet da, den betingede fordelingen. Og her er det, da det antallet som er da snittet mellom to begivenheter. Det er da tilsvaret den simultane sannsynligheten, at vi kan se på da den der kommaet som og samtidig. Og vi kan også se på den der som er da et snitt mellom mengder, som vi ofte litt hverdagslig kan tolke som en og S. Og samtidig B. Og så ser vi at det vi vet, nemlig B, det er antallet ganger B inntreffer vi skal dele på. Som det som står for til høyre for vet at streken. Det kan vi også huske på at den streken der er det ofte vi kaller for vet at, eller gitt. Det er det vi må dele på. Så står det X der, så må vi dele på X der. Det er i hvert fall en god huskeregel. Og som sagt, hvis det står en B der til høyre for gitt-at-streken, eller vet-at-streken, så må vi også dele på antallet ganger som begivenheten B inntreffer. Poenget med dette er å se hvor likt maskineriet er, at det er helt analog med at det er litt annen notasjon og litt andre størrelser vi ser på. Hva var den tilhørende betinget sannsynligheten? Jo, det var da S. P, sannsynligheten for at S inntreffer gitt B, og igjen da, vi deler på B der, og tilhørende P og B der, og så ser vi at her er da igjen snittet. Sannsynligheten for at snittet, at A og samtidig B inntreffer, det er da tilhørende sannsynlighet. Her til slutt, vi husker også da fra tidligere at det var bare en grenseverdi som forbinder denne med denne, når vi da tar uendelig mange eksperiment. Igjen så ser vi at disse tre uttrykkene her nå, de er på helt analog form. Vi ser at maskineriet er veldig likt. Så dette har vi vært borte før,
Dette har vi vært borte før, og dette er på en måte nytt nå, men vi kan også si at det er gammelt nytt. Så prøv å legge merke til de analoge størrelsene som vi har gjennom egentlig hele den videoen her. Vi kan også snu på det og se på at den betinget sannsynligheten for x gitt y, altså her var det y gitt x, men vi kan altså da snu på det. Og da ser vi at da er det y som vi vet, og vi skal finne sannsynligheten for x. Men siden det er y vi vet her nå, så ser vi da at det er y som er altså i nevneren her nå. Og fortsatt så er det sånn at det er den simultane sannsynligheten der på høyre sida, så sånn sett så er de like der nå. Men forskjellen er at når det står x der, så blir det x der nå. Og når det står y her, altså at det er y vi vet, så står det y der nå. Det kan være greit å lage seg sånne huskeregler, men husk også hva det betyr, at det er den betingede sannsynligheten for x, gitt at vi vet at store y har en verdi lille y. La oss nå se på et eksempel på betinget diskret simultanfordeling. Og da har vi simultanfordelingen. La oss si at vi har et sånt en, f av x og y, sånn som dette her, med tre forskjellige x-verdier og tre forskjellige y-verdier. Og da tilhørende funksjonsverdi og fordeling, sånn som gitt i den tabellen der. Vi prøver da å visualisere det ved å sette x-verdien på x-aksen, y-verdien på y-aksen, og da det som er på z-aksen, det er den funksjonsverdien f av x og y, som er da simultanfordelingen i dette tilfellet. Så hvis vi da for eksempel ser på en fast fiksert y lik 1, la oss si vi ser y lik 1, så ser vi at for den gitte y-en, så har vi da tre forskjellige verdier. Vi har 70 40-deler, vi har 2 40-deler, og vi har 4 40-deler. Det var når y-en er lik fast og bestemt. Så kan vi se på når vi har en annen verdi, nemlig fast y, og at den y-en er lik 2, da er vi her. Da kan x-en, når y-en er fast lik 2, er lik 1, og da får vi den. X-en kan være 2, og da får vi den. Og x-en kan være 3, da får vi den der. I alle disse blå tilfellene så ser vi at y-en vår er fast bestemt til å være y. Og til slutt så kan vi se på det samme i forbindelse med y lik 3, og at den er fast og bestemt til y lik 3. Og dersom y lik 3 og vi har samtidig x lik 1, så ser vi at den tilhørende sannsynligheten er 3 40-deler. Hvis y-en er lik 3 og x-en lik 2, så er det denne. Og til slutt, hvis y-en er lik 3 og x-en lik 3, så får vi 1 40-del, altså den siste her. Så da ser vi hvordan en sånn tabell som dette her gir altså en tredimensjonal graf. Og den tredje dimensjonen er da funksjonsverdien i dette tilfellet, simultanfordelingen. La oss nå regne ut, gitt at vi vet at y-en er lik 1, så må vi regne ut da fordelingen for de forskjellige verdiene for x. Altså, da er y-en i vårt tilfelle, den er da bestemt til å være lik 1. Løsning. Vi starter da med å ha tabellen som vi har oppgitt i oppgaven. Den trenger vi, så vi må hente inn den informasjonen vi trenger for å løse oppgaven. Så ser vi at y-en er altså fiksert til y lik 1, og så starter vi da med x lik 1 først. Jo, men da bruker vi først formel, sånn som det står her nå, og da ser vi at når det står 1 der, så må vi også dele på f av y-en der nå, som er lik 1. Og da ser vi utifra tabellen at simultanfordelingen for 1, 1, den er jo da 7 40-deler, og sannsynligheten for y, marginale sannsynligheten for y når y lik 1, den ser vi fra tabellen her. Den er da 13 40-deler, som er denne. Og da ser vi at vi henter da de riktige fordelingene ut ifra tabellen som var oppgitt i oppgaven.
Og da legger vi også merke til at vi kan bare gange med 40 her og gange med 40 der, slik at den og den og den og den stryk, og vi står igjen med 7 trettendedeler på den første. Men da er vi bare ferdig, da har vi bare svart på en av tre oppgaver som oppgaven spør oss om, nemlig x lik 1. Så i neste tilfelle så vil vi se på x lik 2. Så hvis her ser vi x lik 2, men fortsatt så y-en den er alltid fiksert til å være y lik 1. Da vet vi fra betinget fordelingsformelen som vi har da vist på forrige slide, at den er gitt ved denne sammenhengen. Og da ser vi at siden det står 1 der på y-en, så må det være 1 på y-en som vi deler på der i nevneren. Ja, men da må vi finne f av y lik 1. Og den ser vi er da som tidligere her nå. Som tidligere så er den 13/40-deler. Og så må vi også da finne den her, som er da x-en lik 2 og y-en lik 1. X-en lik 2 og y-en lik 1, det er da 2/40-deler. Så da blir det denne. Så gjør vi akkurat det samme som i stad. Vi tar og ganger med 40 oppe og nede, det har vi lov til, for da ser vi at vi kan stryke ganske mye, og vi står igjen med 2/13. Og tilsvarende gjør vi på den siste, nemlig når x lik 3. Fortsatt er det sånn at y-en her er lik 1, det er på en måte det vi vet. Ja, da blir det 3 1 her, og delt på f av y her. Og 3, når y-en er lik 1, og x-en er lik 3, ser vi at det er da 4/40-deler, denne. Og f av y lik 1 er jo akkurat som før. Der nå. Og av grunner som før, så kan vi stryke den 40-en der mot den 40-en der, for at vi har ganget med 40 opp og nede. Og vi står igjen bare med 4/13-deler, sånn som dette her. Da, check, har vi svart på oppgaven. Og som sagt, det er egentlig tre størrelser som den oppgaven her spør om. Fordi at vi har da en 3x3-tabell her nå, og vi har fikst y, og skal spørre om alle de resterende x-ene, og det er tre av dem. La oss se litt på hvordan vi skal visualisere dette her. For hvis vi nå har, hvis vi ser her på den grønne først, at vi har her y lik 1, det er den vi har fiksert her nå, da var det tre størrelser vi hadde. Så da har vi her y lik 1. Det var denne, det var denne, og det var denne. Så da ser du, når vi har y lik 1, så gjør vi på en måte et snitt da, gjennom den tredimensionale figuren. Og da ser du at vi tar da det grønne delen her nå. Når her er y lik 1, fiksert for en gitt y, og det er det vi har her nå. For vi ser at vi har valgt y lik 1 her nå. Så kan vi for det blå tilfellet, se på at ja, nå vil vi se på en fiksert y lik 2. Ja, men da ser vi at den tilhører betinget sannsynligheten for det, når y lik 2. Det er jo lik, da får vi den der, som er 5/17, den der som er 3/17, og den der som er 9/17. Så vi ser at snittet av en sånn tredimensjonal figur, det gir oss da fordelingen til den betinget sannsynligheten, eller den betinget fordelingen. Og tilsvarende til slutt, så får vi, hvis vi bestemmer oss for å fiksere y-en og se på en fikst bestemt y, i dette tilfellet y lik 3 her nå, da ser vi at når y lik 3, så får vi da disse sannsynlighetene her nå, og vi får denne betinget sannsynlighetsfordelingen. Så du ser at det er veldig mye informasjon i en sånn tredimensjonal sannsynlighetsfordeling. Og der vi utifra å skjære det i skiver, enten den ene veien eller den andre veien, så finner vi ut da hva vi vil ha av de tilhørende betinget sannsynlighetene. Så la oss nå formulere setninger som kalles da multiplikasjonssetninger, som sier følgende. At den simultane sannsynligheten for x og y er lik den betinget sannsynligheten ganger den marginale sannsynligheten for y. Og legg merke til også det, når det er y vi kjenner der, så er det også y som står der nå. Hvordan kom vi frem til denne multiplikasjonssetningen? Jo, den følger nesten trivielt utifra definisjonen fra betinget sannsynlighet. Så la oss bare se en gang til på definisjonen av betinget sannsynlighet, nemlig sånn så den definisjonen ut av betinget sannsynlighet.
Og da følger egentlig den setningen her nesten direkte med en gang. Hvordan gjør den det? Jo, på følgende måte. Hvis vi nå bare tar og ganger den der med f av x på høyre side, så må vi da ta også og ganger den der med f av x på venstre side. Det lærte vi i matematikken. For da kan vi stryke den mot den, og da får vi her nå, på venstre side, så får vi jo da dette der, som blir da f av x, gange den betinget sannsynligheten, f av y, gitt x, av y gitt x, sånn som dette her, gange, og det er da lik det som er på høyre side her, f av x og y, x, y, sånn som dette. Og da ser vi det at siden det står x der nå, så er det x der. Og da er det også x i den marginale her. Ja, men det ser ikke ut til å stemme helt med denne. Jo, for det da er bare å snu på det. Nemlig at da ser vi at når det står x der, så står det også bare x der nå. Så dette der og dette der er egentlig likeverdige versjoner av en og samme læresetning, bare at vi har snudd på rollen til x og y, og begge er altså multiplikasjonssetninger. Og det følger altså direkte, sånn som jeg viste på forrige slide, fra definisjonen av betinget sannsynlighet, så det er bare å gange på begge sider, enten med den ene eller den andre versjonen. Det virker litt abstrakt dette her med to forskjellige versjoner, hva skal vi med det, men jeg vil at vi skal gå gjennom den teorien her nå først, som er litt abstrakt, og så skal vi se på konkrete eksempler der vi kan da bytte rollene mellom x og y, og ser at ja, det er hensiktsmessig å gjøre det i en del sammenhenger. Det er som vi ser på den tredimensjonale grafen i sted, om vi ser på den i x-retning eller i y-retning, det kommer an på hva vi velger, og hva vi vet, og hva vi ønsker å finne ut. Derfor så har vi to sånne versjoner som dette her, som i en teorisammenheng kan virke litt abstrakt, men vi ser at det er ikke så veldig vanskelig egentlig, og det er hensiktsmessig avhengig av hva vi ønsker å finne. Så f av y og f av x er altså marginale sannsynligheter. Så legg merke til det at på høyre siden her så har vi altså en funksjon som har to variabler, x og y, mens den her har også da to variabler, x og y, mens vi skal da gange med den her som har én variabel. Så legg merke til det at den her har da to argument, to variabler. Den her har én, og den her kan vi også si har, kan vi ha to da, eller der den ene, i dette tilfellet y-en, er det vi vet. Så, multiplikasjonssetningen, den kan vi bruke til å regne ut av den simultane og-sannsynligheten ved hjelp av den betinget sannsynligheten. Så kjenner vi det ene, så kan vi finne det andre via multiplikasjonssetninga, eller kanskje også sagt på en annen måte, via bare definisjonen på betinget sannsynlighet. Så definisjonen av betinget sannsynlighet og multiplikasjonssetninga er egentlig to sider av samme sak. Så det er bare å snu litt på ligninga, så har det fått to forskjellige navn. Det ene er en definisjon, og det ene er en læresetning. Så vi kan bare huske på det at de er da veldig nært knyttet multiplikasjonssetninga til definisjonen av betinget sannsynlighet. Så en liten ting. La oss bare gå tilbake blikk til tidligere kapittel der vi så på multiplikasjonssetninga i forbindelse med begivenheter A og B. Og da var det følgende setning vi hadde for multiplikasjonssetninga når vi så på begivenheter. Og la oss se på igjen på analogien. Venstre sida av den ligninga her tilsvarer da simultanfordelinga til x og y. Så får vi da den betinga sannsynligheten, som er da analog til den betinget sannsynlighetsfordelingen til f av x gitt y. Og her ser vi da, kan du si, den sannsynligheten for en begivenhet b, den er da analog til den marginale sannsynlighetsfordelingen. Da ser vi hvor helt likt det er. Det er veldig analogt, så det snittet her, det kan vi da tolke som og. Og vi har også sagt at det der kommaet her nå, det tolker vi også som og, eller kanskje endrer mer presist, og samtidig. Og vi kan gjerne kalle den og-en her oppe her for og samtidig, om vi vil. Det er altså bare for å sette litt ord på det her med snittet mellom
begivenheter. Så hovedpoenget med å nevne dette her er, se hvor analog størrelsen er, se hvor lik de er, se at mønstret er det samme, selv om vi her ser på begivenheter og her ser på stokastiske variabler. Det er liksom bare to forskjellige måter å formulere en av samme tingen på. Det er to forskjellige måter å presentere det på og representere samme maskineri på. Så la oss da ta neste setning, som er loven om total sannsynlighet. Den sier at sannsynlighetsfordelingen til x er gitt til den summen her, nemlig summen av den betinget sannsynligheten gange den marginale sannsynligheten. Og legg merke til det, som vi har sagt på litt tidligere, vi skal her summere over y, over den og over den. Og da ser vi at vi summerer ut y-en, så legg merke til det at venstresiden er da bare avhengig av x, og da må også høyresiden her nå, høyresiden her, være avhengig av bare av x. Kun x-avhengighet. Jo, hvordan kan det stemme da? Jo, for vi har summert ut over alle de y-ene som kan være her. Så vi språkbruker da at vi har summert ut y. Så y her er på en måte en summasjon som vi summerer over. Og på den måten så summerer vi over alle mulige verdier til y. Og derfor gir det mening å snakke om at faktisk det uttrykket her er bare avhengig av x. Det er det som er variabel. Dette er bare en summasjonsindeks, kan vi si. Og tilsvarende her nå, f av y, da gjør vi det bare omvendt, nemlig at vi da summerer over x, og siden det står x der, så er det altså den marginale sannsynlighetsfordelingen til x som står der nå. Og da ser vi igjen da at venstre siden her er da y-avhengig, altså at det er y som er variabel, og det samme kan vi da si om høyre siden, den er også bare y-avhengig. Ja, men hva med x da? Jo, det er som tidligere, x-en er da en summasjonsindeks, kan vi se på det, som vi summerer over. Vi summerer over alle mulige verdier for x. Og hva står vi igjen med da? Jo, vi står igjen med y. Så, loven om total sannsynlighet. Det er litt av splitt og hersk-metode for å beregne sannsynligheter. Hva mener vi splitt og hersk? Jo, vi splitter det opp i litt mindre problem som vi på en måte hersker over og behersker, og som vi er konge over. Og gjør altså, litt forenklet sagt, problemene mindre til vi kontrollerer dem, og prøver å forstå helheten litt etterpå. Det er det som loven om total sannsynlighet sier noe om. Så hvor kom den loven derfra? Han liksom bare kom opp fra intet, og jeg sa jo at det var en veldig sterk sammenheng mellom loven for total sannsynlighet og multiplikasjonssetninga. Hva er sammenhengen? Jo, følgende. Vi husker fra diskret sannsynlighetsfordelinga at vi hadde at den marginale sannsynlighetsfordelinga var å summere over y av den simultane. Det lærte vi i en tidligere video. I tillegg så har vi også lært om multiplikasjonssetninga, som sier at sannsynligheten for simultan sannsynlighetsfordelinga er da produktet mellom betinget sannsynlighet og den marginale sannsynligheten på det vi betinger på, i dette tilfellet y. Jo, men se her, de ser jo veldig like ut, disse her, for det at her står det da f av x og y her nå, og f av x og y her, så begge deler har altså simultane sannsynligheter som en del av seg. Ja, men da kan vi jo sette den karen her da, inn dit nå, og bare kombinere marginale sannsynlighetsfordelinger og multiplikasjonssetninger, og setter dem sammen, hva får vi da? Jo, da får vi følgende. Da starter vi med den her da, som vi ønsker å finne ut. F av x, x er lik, og så bare skriver vi opp det som står der nå da, summen av y. Og da ser vi at det er lik f, vi skriver det her i rødt da, det er lik den her, f av x, y, parentes x, y, sånn som denne. Men den der er jo lik denne ifølge multiplikasjonssetninga, som er lik dette. Så jeg tar altså bare den karen der, og setter den inn i den røde der nå, og da får vi, først og fremst der da, så får vi sum over y, den må være med, og så setter vi inn den røde her, som blir da f av x
gitt y, og da den betinga sannsynlighetsfordelinga ganger den marginale som vi vet, det vi betinger på, og vi betinger på y, f av y, sånn som dette. Ja, men da er vi faktisk i mål, for da ser vi at den karen der, det er ingenting annet enn denne karen der, og da er vi i mål. Så da har vi svart på spørsmålet og gjort egentlig beviset, kan du si, for loven for total sannsynlighet. Og hva er det vi har gjort? Vi har tatt da definisjonen av marginal sannsynlighetsfordelinga, som vi har lært om tidligere, og kombinere det med multiplikasjonssetninga. Vi bare setter altså den ene inn i den andre, og det er egentlig hele beviset. En definisjon og en tidligere læresetning setter vi inn i hverandre, og får plutselig da en ny lov som har fått et eget navn, og som er veldig viktig. Og så lite og små og kort og fin er beviset, men implikasjonene og konsekvensene av det her er ganske stor, i den forstand at vi har to forskjellige lover og læresetninger, som da er hensiktsmessige å bruke i noen tilfeller det ene, og det andre tilfeller det andre. Og det er det vi skal lære oss litt mer eksempel på, og se på ved å konkretisere det, men likevel så trenger vi disse teorivideoene for å ha det i bunn før vi begynner å konkretisere de litt abstrakte og vanskelige formlene som vi nå har gått gjennom. Så la oss igjen bare se da på loven for total sannsynlighet. Også er det helt analogt med det maskineriet vi hadde i forbindelse med begivenheter. Det er akkurat det samme maskineriet, så vi bare gjentar oss. Jo, da hadde vi også loven om total sannsynlighet, nemlig vi splittet opp en begivenhet A i A og B pluss A og B naught. Og så lærte vi også multiplikasjonssetninger i forbindelse med begivenheter. Og den sa jo det her at A og B er da A betinget på B ganger P av B. Ja, men da gjør vi akkurat, og så kan vi også i tillegg da skrive en ny versjon av den der, altså skrive akkurat det samme, men hvis vi tar naught på denne og naught på denne, så ser dere at det vi nå kan gjøre, er jo at vi tar da A og B, som er den karen der, setter den inn dit, og så tar vi den karen her nå, den blå karen her, som er da med uttrykket her nå, som er da A snitt B nått, det er da den her, som er akkurat dette uttrykket. Så vi bare kombinerer to versjoner av multiplikasjonssetninga, og setter det inn, og da får vi P av A, er lik den første her, men det er jo den der, så vi setter bare den inn dit, nemlig P av A i B, gange P av B, pluss, den plussen der, og så setter vi inn da, P av A snitt B nått, ja, men da tar vi bare en snitt på den, og en snitt på den der nå, og setter inn, da får vi P av A i B nått, og da må vi betinge på det vi betinger på der, nemlig B0 og ikke B. Og da ser vi at det her er jo akkurat på analog form som er der nå. Det er også en sum over to ledd akkurat i dette tilfellet da, der vi summerer over det vi betinger på. Og har forskjellige begivenheter i dette tilfellet da, som vi betinger på, B og B0. Og da blir det helt likedan. Dette er en sum over Y, dette er en sum over B og B0. Vi legger sammen to summer. Så igjen da, nøyaktig samme maskineriet har vi gjentatt nå flere ganger. Så det ser mer komplisert og abstrakt ut her, men vi må prøve å liksom kjenne igjen litt lusa på gangen her nå, slik at vi kjenner igjen formlene, for maskineriet, det som er bak scenen her, det er egentlig det samme, men det er litt forskjellig drakt, litt forskjellige versjoner, litt forskjellige representasjoner, som gjør at de kan være litt vanskelig å forstå, men vi skal trene oss litt på det via noen eksempel. Så la oss definere definisjonen på det vi mener med uavhengige stokastiske variabler, som er et enormt viktig begrep. For uavhengige stokastiske variabler gjør at vi kan ha veldig kompliserte problemer generelt sett når de ikke er uavhengige, men når de er uavhengige så blir verden mye enklere i en del tilfeller og mer håndterlig i en del tilfeller. Så bare å definere hva vi mener med uavhengighet mellom stokastiske variabler x og y er ekstremt viktig. X og y er uavhengige dersom den betingede simultane sannsynligheten er da bare produktet av x alene gange y alene for seg selv separert. Og det er ikke alltid det er sånn. Men dersom og hvis det er sånn,
at x og y kan skrives som et produkt av x alene, sånn som dette, og y alene, da sier vi at de er uavhengige. Så da separerer vi det i et produkt av to uavhengige funksjoner som bare har x-avhengighet der, og som bare har y-avhengighet der, så vi kan strikt separere dem i to produkt, to funksjoner. Og det akkurat det samme lærte vi om i forbindelse med begivenheter. Så nå gjentar jeg det vi hadde tidligere, for dette her er bare en repetisjon av samme maskineri som vi har hatt før. Dersom begivenheten av A og B er uavhengig, så gjelder at snittet mellom A og B er produktet mellom A, bare A alene, ganger sannsynligheten for bare B alene. Og det her gjelder hvis og bare hvis vi har uavhengighet. Og da, se hva analogt det er. Den her er jo helt analogt med denne. Den her er jo da helt analogt med denne. Og B av B er helt analogt med den marginale sannsynligheten F av Y. Så det er helt like maskineriet her nå, strukturen er den samme, men representasjonen er litt forskjellig, avhengig om man ser på stokastiske variabler og representerer den på det, problemet på den måten, eller representerer problemet via begivenheter, for eksempel A og B. Så la oss da summere opp. Betinget sannsynlighetsfordeling, det er da per definisjon at hvis vi da betinger på Y, så skal Y stå her, og hvis vi betinger på X, så skal X stå her. Det kommer an på hva vi betinger på, om vi vet det ene, eller om vi vet det andre. Det kommer generelt an på situasjonen. Vi skal se på et eksempel på det senere, og også i eksempel i boka, og også i innleveringen. Da så vi på betinget sannsynlighet, og så på to viktige læresetninger. Det ene var da multiplikasjonssetninger. Og det andre var da loven om total sannsynlighet, og husk at vi brukte denne for å komme frem til denne via også noen definisjoner. Så det var en veldig sterk sammenheng mellom disse to, den loven der og den multiplikasjonssetningen. Så har du på en måte det ene, så kommer vi lett over til det andre, de er ganske intimt knyttet sammen. Da ser vi multiplikasjonssetningen sier at når vi har altså en simultan og sannsynlighet, så kan det skrives som et produkt av betinget sannsynlighet og en marginal sannsynlighet. Produkt, altså der nå, her av navnet multiplikasjonssetninger. Så enkelt er det. Det er et produkt, vi ganger to størrelser, og derfor er det det vi kaller multiplikasjonssetninger. Så ser vi her at vi hadde da loven om total sannsynlighet. Da tok vi å summere over y, og vi husker hvordan vi utledet det og begrunnet det. Vi skal faktisk gjøre det litt etterpå, ja. Og så ser vi at ja, vi kan betinge enten på y, da blir det y her, men vi kan også betinge på x, og da blir det x her nå. Det avhenger av om vi vet det ene eller om vi vet det andre. Så da bruker vi enten den ene eller den andre versjonen av multiplikasjonssetningen, avhengig av hva vi vet. Og tilsvarende da, så får vi da loven om total sannsynlighet, f av y her nå, og da summerer vi over x. Så den y-en her nå, det er da det motsatte vi summerer over. Så ser vi på disse fire her nå, og det eneste jeg gjør nå er å se på disse fire uttrykkene her en gang til, men jeg trenger litt mellomrom for å gjøre en liten vri på dem, så jeg lager med å skrive opp ligningene en gang til, men bare med litt mer mellomrom mellom. Så dette her er sammenligningene, akkurat sånn som i stad, men jeg har laget meg bare litt mellomrom her nå for å få litt bedre skriveplass. For så her. Jeg har nå lov å bruke multiplikasjonssetninger på venstre side her, som sier at simultane sannsynligheten er bare produktet av betinget sannsynlighet og marginal sannsynlighet. Men da har jeg lyst å summere over y på venstre side her, ja, men da må jeg også summere over y på høyre. Det er lov. Jo, men da ser vi at det å summere over y her nå av en simultanfordeling, da får vi tilbake marginalfordelingen f av x er lik. Og da ser vi at det er jo marginalfordelingen som er den der, og så ser vi også at det som står her nå, det er jo da bare nøyaktig det samme som står der.
Så det betyr at når vi har multiplikasjonssetninger, altså bare legger vi på en sum både på høyre og venstre side, sånn som dette her, så får vi loven om total sannsynlighet. Det er en enkel matematisk huskeregel som gjør at ja, det er en veldig sterk sammenheng mellom multiplikasjonssetninger og loven om total sannsynlighet. Da har vi egentlig splittet opp problemet i mindre problem, og prøver å håndtere de mindre problemene og sette dem sammen til slutt. Ja, det er mye teori, men prøv bare å følge med så godt dere kan, og så blir den litt abstrakte teorien som er veldig bra å ha i bunnen, litt mer klarere når vi får kjøtt på beinet via eksempel. Og akkurat det samme på den andre. La oss bare gjøre det her på den samme her nå. Nå tar jeg, i stedet for å summere over y, så summerer jeg nå over x. Det kan jeg nå gjøre. Summerer på x på venstre. Ja, men da må jeg summere over x på høyre. Må jeg også summere på x på venstre. Jo, men da å summere over x-en her, da står vi igjen med den marginale for sannsynlighetsfordelingen for y. Og da ser vi at det som står her er f av y, er den der nå. Og det er jo akkurat det samme som står her, at den er den. Og den her, det er jo den som står der nå. Så vi har altså tatt utgangspunkt i multiplikasjonssetningen, bare satt på en sum, den ene eller den andre summen, på både venstre side og høyre side, og vips, så får vi loven om total sannsynlighet. Dette er veldig fine huskeregler å ha for å greie på en måte å forstå og reprodusere sammenhengen mellom multiplikasjonssetninger og loven om total sannsynlighet.